Vi nordmenn utrolig raske til å dømme, til å sette folk i bås. Ikke sant? Han sånn, og hun sånn. Og vi danner oss bestemte meninger om hvordan en person Men hvor godt stemmer disse forutinntatte meningene? Det skal vi teste nå i en spalte som heter «Jeg tror jeg vet hvem du egentlig er». Og i kveld har jeg med meg politiker Knut Arild Hareide. Velkommen til deg. Tusen takk. Ja. Vi går rett på sak, og her er det viktig at du svarer ærlig og oppriktig. Det gjør KrF-leder. Han må også svare ærlig, han. Ja, det er helt riktig. Du en person som forteller folk at du aldri spiser på McDonald's, men sannheten at du har spist der flere ganger og synes at Big Mac ganske godt. Det stemmer litt, det. Ja. Ja. Jeg liker McDonald's. Ja. Og det som gjør at jeg ikke forteller at jeg går der, at kona mi liker ikke veldig godt. Så du forteller ikke til henne heller, at du går der? Jeg sniker meg av til litt i skjul faktisk og spiser på McDonald's. Du tar frokosten på McDonald's etter det? Nei, mest sånn ettermiddagsmat. Ja, jeg skjønner. Det ligger ganske close til Stortinget, skjønner du? Ja, det er det. Ja. Det er skummelt, det der. Du god i hoderegning og klarer lett å regne ut for eksempel 13 ganger 21. Ja. Er du god i hoderegning? Jeg trodde det var det helt til du stiller dette spørsmålet her. Ja, 13 ganger 21 da. Altså, da begynner jeg å tenke, det 210 pluss 39, det 249. Ja, du i mål da? Ja. Hvorfor kom du til 210? Jo, fordi at det 10 ganger 21, og så skal jeg da ta 3 ganger til. Ja, nei, det var en logisk feil. Ja. Det var en logisk feil. Hvis du tar det andre veien da? Ja, da skal jeg ta 100... Ja, nå ble jeg veldig usikker. 13 ganger 21. Du ikke så god i hoderegning, kanskje, eller? Nei, men det blir 260 pluss 13. Som 273. Ja, det helt riktig. Ja. Ja. Når du ute og kjører bil og havner i en vrien situasjon rundt dette med vikeplikt, og reglene ikke helt sånn klinkende klare i akkurat den situasjonen, så tenker du ofte, hva ville Jesus gjort i denne situasjonen? Ja, det det jeg føler jeg skulle ha gjort. Ja. Jeg ganske snill i trafikken. Ja. Ja. Tuter aldri. Du ikke sånn som klemmer deg frem? Nei. Hvis du ikke finner noe hjemme, for eksempel nøkler, eller en mobillader, eller lommebok, eller noe sånt, så anklager du aldri noen andre, selv om du med sikkerhet vet at det ikke du som har rotet det bort. Du legger nøklene på skjenken når du kommer hjem, og så skal du dra igjen, så det ikke der. Nei, jeg stiller et sånt høflig spørsmål. Hvor tror du jeg la den tingen, Lisa? Ja, og der, i det ligger og da ligger det litt sånn skjult anklage. Ja, og da blir det dårlig stemning. Ja, det blir litt dårlig stemning. Greit. Det du som sørger for at dere aldri går tomme for toalettpapir hjemme. Det stemmer. Hvordan visste du det? Nei. Jeg bare tenker, du en sånn person. Ja. Ja. Det det som forutinntatte meninger. Når du panter flasker, så vet du at du egentlig burde trykke på den knappen som gir alle pengene til Røde Kors. Men av og til, hvis du har pantet mange flasker, og verdien for eksempel 50-60 kroner, så tenker du, nei, vet du hva, denne gangen tror jeg faktisk at jeg tar pengene selv. Jeg ganske god på faktisk da den Røde Kors-knappen. Ja. Men når det sånn 50-60 kroner? Ja, da tenker jeg, da får jeg faktisk 2 pakker is. Ja. Og det trenger jeg. Ja. Du har aldri stjålet noe. Du har ikke engang vært på epleslang som liten. Jeg har aldri vært på epleslang. Men pappa hadde en skål med penger. Som han bare la fra seg. Det var ikke en sånn regel at vi ikke kunne ta. Og så var den så veldig lett tilgjengelig. Så jeg følte at det var så halvveis akseptert å ta litt. Sånn, men ikke så mye at du kunne se at det var blitt mindre penger. Da. Og så gikk det bare til gode formål. Ja, hva da, for eksempel? Godteri. Veldig gode formål, da. Ja. Du var kresen som liten, særlig matveien, så du likte ikke grønnsaker og ville ha ketchup på alt. Ja, det tror jeg stemmer ganske bra. Ja, det gjør det. Prøve ketchup og grøt en gang. Det var ingen suksess. Du irriterer deg ofte over spiselyder fra andre? Nei.
Ja, der har jeg en raushet. Har du det? Ja. Du drømmer om å ha en hund som heter Erna, sånn at du kan si Erna, Erna, sitt. Erna, fy. Erna, kom hit. Jeg drømmer om å ha en hund, og den skal ta Sylvi. Men strålende, Knut Aril, det var siste spørsmål. Det var veldig oppklarende, det må jeg bare si. Jeg trodde jeg visste hvem du var. Nå vet jeg definitivt hvem du er. Takk skal du ha, Knut Aril Hareide.